Holy ooh. Willkommen tilbake, og nå det påskeaften! Så nå skal vi finne ut noe sånn gul påskeegg. Ja, er ikke det fint forklart? Ja, for det er alt det påskeharen som har gjemt alle disse. Hæ? Ser du påskeharen? Ingen påskehare. Ikke engang der eller der. Du så den der bak i stammen. Den der egget som er foran her. Ja, og som hoppet av sted her. Ja, da skal vi finne noe påskeegg. Hva slags påskeegg finnes det? Skal vi se. Knekke. Nice. En gul bil. Brum. Sånn tilbake. Men var det den andre? Der jo. Knekk det lille påskeegget. Skjøt åskeskilling. Ja, så sot vi. Og så bil. Åskeskilling. Men, vi skal jo si. Jeg har jo glemt at vi skulle si hva vi skulle gjøre. Ja. Først skal vi si oi, og hva vi skal gjøre. Og så skal vi ha verdensrommet med jobberen. Ja, jeg lurer på om jeg finner et påskeegg eller sånt. Jeg vet ikke. Vi får se. Og så skal vi ha på tur i natur. Ja, lurer på om jeg møter påskeharen. Vi får se. Og så skal vi ha dagens gjest. Ja, lurer på hvem som kommer på besøk. Kanskje påskeharen? Eller kylling? Jeg vet ikke. Og så skal vi ha spansk. Og da skal jeg lære noe alt om fine ting om vår. Som blå, det er blomst, vår og sol og regn og vind og åske, så klart. Ja. Og så skal vi si et språk på flere språk. Og så skal vi vise de alle andre tingene som jeg har fått. Ja. Men jeg kan lete etter andre påskeeggene mens du ser på hva de andre trimmer. Ja, da sees vi. Ja. Å, se på den der store. For den stomme! Hei dere! Jobberen fra verdensrommet. Hei. Ja, det er påsketider. God påske. Her er jeg oppe og kikker litt rundt og ser meg om igjen. Se meg om og prøver å utforske litt forskjellige ting. Hva? Et påskeegg? Det traff meg nesten. Hei, i all verden. Se, et påskeegg her ute i verdensrommet. Jeg skjønner ikke. Hvem er det som har sendt? Vet du, jeg tror jeg ringer med walkie-talkien min til påskeharen. Har han noe med dette å gjøre? Hallo, påskehare! Hei! Hallo, du. Du, jeg fant et egg her ute i verdensrommet. Å, så flott! Er det ditt? Ja, fordi at jeg sendte det ut i raketten. Da jeg var på en tur i raketten. Og så kastet jeg ut egget, og så kjørte jeg ned til jorda igjen. Fantastisk! Og husk at det er bare
ene egg i verdensrommet. Ja, det er det eneste egget. Det er helt fan utrolig at dette egget kom hit da. Jeg fikk tak i det. Men ja. Du, det var kjempefint. Så blir det en god påske her oppe også. Men jeg skal ta med dette egget da inn i romskipet mitt, eller? Eller kanskje du kan åpne den her? Ja, her ute? Ja, jeg kan ta sjanse. Jeg kan prøve da. Ja, men husk å ta skallene hjem da etter deg. Ja, jeg skal ta med hele egget. Skal vi se. Få se. Nei, men i all verden, det er jo en søt liten påskehare. Tusen takk, du påskehare, venn min. Det var trivelig. At jeg fikk et egg og en påskehare, det er helt utrolig. Ja. Men god påske da, jobberen. Du er jo alltid her i verdensrommet. Ja, jeg er ute hele tiden. Det er litt ensomt av og til, så det var veldig koselig det her, altså. Takk skal du ha. Ha det! Ja, ha det da, vi snakker senere. Ja, god påske. Ja, så snill han er det påskeharen. Ja vel, da får jeg ta med dette skallet også påskeharen. Jeg sier til dere der hjemme, god påske til alle sammen! På tur i natur. Oi, oi, det er fint påskehør. Jo, så fint. Ja. Lurer på om jeg ser påskehøren snart. Er du påskehøren? Å nei, den er oppdanket meg. Nei. Slutt. Du må lyse på meg en gang. Oi, altså. Mindo? Ja. Hva gjør du her i skogen? Jeg holder på å gjemme egg der, og inn i huset ditt og andre steder. Ja, rundt gangen er det faktisk. Ja, og du er kjempegod i grønnen, nesten som en påskeskylling. Ja, jeg er nesten som en påskeskylling. Åh, jeg er den eneste gule kanin som er her i kongelandet. Jo. Men du, forresten. Ja. Har du tenkt å gi en påskeegg til meg? Ja, faktisk det. Det er jeg pleier å spise gulrøtter av meg til. Jeg pleier å spise gulrøtter som er gul. Hå! Sier du det? Ja, jeg pleier å spise som det finnes noen gule. Ville, skal du gi en påskeegg til meg? Ja, det skal jeg. Jeg har det her. Dette blir spennende. Her. Se her. Her er en påskeegg. Den holdt jeg på hjemme, og den var til deg. Men kan du gi den til meg selv om jeg ser deg da? Ja, det kan du. Sånn, her, vær så god. Takk. Men du kommer tilbake i neste påske da? Ja, det gjør jeg. Men nå må jeg skille meg for det at nå blir det påske snart. Ha det. Ok. Så da må jeg åpne den påske jeg har, skal jeg si. Da er det påskeskilling. Så koselig. Det er den beste påskeharen jeg har sett i mitt liv. Påsken min er gul. Ja. Dagens lyst. Hallo! Jeg lurer på om det kommer noen besøk som er glad i kylling. Jo. Er det en ekte kylling? Ja. Hva heter du? Pål Påskekylling. Pål Påskekylling. Du har en søt liten sånn veisky. Du har en liten fin hånd oppe, du. Ja. Men hvorfor er du leit, du? Fordi at jeg mistet mammaen min. Har du ikke mamma?
Jeg har ikke mamma. Åh, så synd. Hvor ble du født fra? Fra kattengen. Åh, det var kattengen som tok deg. Men de var snille, vet du. Mm-hmm. Husker du hun Rosa? Mm-hmm. Hun er min katt, faktisk. Mm-hmm. Ja. Du gikk ut fra stubbeveien, altså. Og hit ja. Til studioet mitt. Til studioet mitt, men jeg vet ikke hvor jeg skal gå nå. Åh, så, Paul. Mm-hmm. Vet du hva, Paul? Nei. Vet du hvordan du ser ut? Nei. Som den lille tassen der. Oi, så søt. Du er søtere enn noensinne. Du er søt som en påskesilling. Ja, bunne. Ja, Åh, men vet du hva, Paul? Nei. Du er ganske ung. Jeg visste at du kommer ut fra en påskeegg. Ja. Og vet du hvordan mammaen din ser ut? Nei. Sånn her ut. Mamma ser sånn ut, mamma ser sånn. Ja, jeg lurer på hvor tid mammaen kommer. mamma! Død for nå. Hei, hei. Hei, da. Hva heter du da, høne? Hanna høne. Hanna høne? Så snilt. Det var bra at du kom, for Paul var veldig lei seg. Det var Paul han heter. Ikke sant, Paul? Mhm. Men vet du hva? Jeg skal gi deg et gave til deg, Paul. Ja! Siden jeg møtte deg for første gang. Her! Du kan få den her! Jeg har flere sånn. For eksempel den der oppe for. Ja! Faktisk, den kan jeg kose meg i stedet. Ja! Ok, ha det da, Hanna og Paul! Ha det! Da må jeg kose meg i den her. Hoi! Pip! Jeg elsker Paul. Hiho! Og så det! Påskeegg. Jeg elsker deg. Det passer bra, for nå skal vi ha spanskedyd. Og her har jeg satt inn masse vår. Ja. Blomst, vår, sol, regn, vind. Jo. Vet du hva? Nå skal vi se hva som skjer med blomst. Jo. Vet du, dere vet hva blomst er, ikke sant? Ja, det er sånn som vokser. Blomster vokser opp fra sola. I all verdens rike. Se! Der står det blomst i hvert fall. Her står det flor. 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 Jeg elsker flor. Ja. Og så skal vi ha flor. Ja, det er sånn det er nå, vet du. Ja, det er så koselig vår. Ja. Mm-hmm. Vinteren har gått vekk og såret. Milde påskeegg. Se hvem som har gjort det her. Her står det i hvert fall vår. Og så her står det La Primavera. La primavera. Ok. Og så er det sol. Sol. Det er sånn som det er oppe. For det er det som gjør lyst her på jorda. Ja. Og så er det fint temperatur i jorda. Sånn at alle kan leve. Men ikke Venus og Uranus, sånt. Ja, de er for varme og kalde. Sol!
sol. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Åh, okej. Åh, stod det. Ring. Det är sånt som det blir över. Ja. Över, över, över. Ja. Ring, ring, kovika. Regn, här är det Iovio, Iovio, Iovio kommer hit till, till allt det som kommer i. Väl, nu ska vi ta in. Ja, det är sånt. Det kan hända att det kommer sån i uvar också. Ja, det är sånt som blåser väg. Väg! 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 Ut i höjt i skyn. Vind. Och vind. Vind. Ja! Vind, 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 vind. Okej. Och nu är det bara en ord som må. Det är som det nu. Skitor. Och vet du vad? Jag har fortalt det senare att det är påsk, vet du? Så den påsken kan ju visst i stan. Det var ett känt ord. Oski, hur stod Paskua? Paskua? Jo, det var alle årene. Jo, Paskua, Paskua, den egge er dine. Hør her. Paskua egg! Oh, men nå må vi lese de alle ordene. Så her. Så hør. Blomst, flor, vår, la primavera, sol, sol, regn, iljovia, vind, viento, påske, påske! Ja, det er alt likt. Okej. Okej, men nu må jag se. Bunte påske. Vet du vad det betyder? Det betyder god påske. På norsk heter det god påske. Och på spansk heter det buena pascua. Ja. Bunte påske eller god påske. Njå! Påske, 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 ägg! Sån! Ja, där fann vi dig också. Nå, hallå! Nå har jag funnit alla de påsketingen. Ja, vet du hur många det var som var här runt omkring? 13! Ja, 13 påskägg! Ja, och nu ska jag fortälla allt det jag fick. Jag fick... Ikke den og den da, men den står jo her i sted. Og se her, da jeg fikk en sjøhøst, og du så i sted at jeg fikk en kylling og en påskebil. Og så fikk jeg en stor kylling og en påskegiraff. Og så fikk jeg en sagfisk, japansk sagfisk, ja. Og så fikk jeg kuraffen, og så... Tjøk, han er også tjøk, men det var ikke han jeg funnet. Det var han jeg funnet inni. Og så fant jeg en slags duplobil. Og så fant jeg svampebob. Og så fant jeg et påskekattebil. Og så fant jeg Coco Lisa.
som fra Mickey Mouse. Ja. Og så funnet jeg denne badeanna. Ja, den badepåskeanna. Ja. Ja, det var de alle 13 tingene jeg fikk. Ja. Men det er så rotet. Hvordan skal jeg gjøre dette her? Jeg vet det! Nå er tingene borte. Rydda min, ja. Ja. Og vet du hvor de er nå? De er oppi her. Den kassa med mange matting. Ja, den som jeg pleier å gjøre sånn. Og putte mat inn i. Ja. Og der er de oppi. Ja. Men nå er dessverre påsken slutt. Ja. Ja, så vet du hva? Da må vi si ha det bra på alle språkene. Det vi sa sist, vet du. Ja, det vet du. På norsk sier vi god i. Og på engelsk sier de goodbye. Og tysk sier de auf Wiedersehen. Og på spansk sier de adios. Ja. Men håper du hatt en fin god påske. For neste gang så er det snart 17. mai. Ja, det er snart det. Så du må bare vente til glede med det. Håper du fått sånne fine gaver av den store repusløpet. Ja, jeg hadde kjempegitt det også. Ok, god påske da. Og ha det. Ja, jeg tror jeg skal kose med de påsketingene. Ja, jeg må kose.